bij te komen. Alles aan de vrouw blijft. Kom ik hier over de zussen die maar liggen. Kristoffers to trendere der framme nå. Tatt høy! Ja, det holder da. Og så må Kristoffersen legge seg inn på en Andrea der. Sliter med skjeie der. Og vil være med i kampen sete. Men det visse vi da. Trond Arne Sande. Er på vei til å bli neste par. Men det ser ikke sånn ut. Dette er gamle bil til Rud, dere, så den er på hjemmebanebilen. Ja, tjener seg igjen, tenker jeg. Ja, skal ikke forundre meg mye. Hansen, ja. Ja, det er det med hva bilen er fremme. Kjemper Hansen og Suzuki der. Skikkelig spesiale bakker. Ja, det tror jeg. Det er mye grønt sammen med dette som det rekker deg ikke har vært. Thank you.
Kondistetator. Ja, det Jakob spørsmålet nå. Ja. Jeg har jule teamkjeden står oppe I tårnet her. Ja. Så taper vi litt på andre runde. Ja, vi har talt til, så da... Ja, der kommer pausen. Der kommer pausen. Pausen på tredje, rett på Apollon og Norge. Da skal de to jaktene bli med på. Det I forhold til Herbjørn nå. Ja, han gjør det, skjønner du, hvis han holder den han nå, da. Ja, det gjør han. Han ligger på 13, og han greier akkurat med Olav Ege, og Perlsen på nå, så det gjør det alle tre. Ute trua, mer eller mindre likt her, og så sier han på Olav. Ja. Går det der? Ja, det gjør det. Det ikke lett skremt trømme, det der, vet du. Nei, det vel så spørste. Hvor diskuterer det? Da vi for... Moland Enge på ytter av DM, og det Big Byten. Da håper jeg først å begynne. Moland Enge veldig langt ut der. Alt for langt ut. Moland Enge. Da Nygaard forbi, men det Big Byten som I... Det tramp bak der, Ove. Ja. Det det. Men det Trønder, Trond Arne Stavne, Mr. Big Byten som holder unna her nå. Berokkelia ligger oppe med andre der. Og en mann går innom, og Moland går innom. Han er til vi gjør seg ferdig med det. Ja. Det vi går ut av langsvingen der med Big Byte, fullt av Berokkelia, rett bak der inn Anders Nygaard, kommer det mindre en vanskelig krappesvingen der, vi ser om det noen som går inn I noe alternativ, da får vi to hjul av Berokkelia inn I alternativen. Ja, Berokkelia inn I alternativen, stadig Big Byte 9 LL-else her nå, har en B-finaleplass. Ja. Ja, vi vet du det der Big Byte da. De to bakerste der kommer over kuren igjen da med Big Byten I leste, men Anders Nygaard følger på nå. Anders Nygaard nærmer seg nå på siste runden. Men følg med Pauls der I den svarte hangen. Ja, Peter Pauls nå som kommer. Der går Anders Nygaard I alternativet. Ja, da gjør han seg ferdig. Da, og så kommer Mola opp her nå. Side om side, vi to ferdig med alternativet, de to bakerste der. Da kan det bli spennende lenge til her nå. Det den siste runden Big Byte må gå. Bammer gjennom svingen over. Over kuren. Og så blir det dramatikk der borte, Ove. To mann borte! Ja, det to mann borte der, og en til, så blir det håpentlig, og så blir det med. Nygaard står igjen, kommer I gang hjem der nå. Så ligger det nå midt I banen der. Så går Pausen på alternativet. Pausen I alternativet ut på banen. Ja, Pausen, og så kommer Mola der. Det skal være litt godt som sitter ut I kjøren her. Han bare spørs om han har kulerammet med seg, så han ser når han skal inn I alternativet. Han venter nok en gang. Han venter til siste. Ja. Men jeg har en følelse at det skal gå, for Moland ikke nære nok. Det ikke det, Roald? Ikke for langt bak her. Jeg tror ikke han har kulerammet med seg. Nå ser du snart han går inn I alternativet. Jeg ser det norske flagget bare svinger seg inn. Der han inn I alternativet. Pausen kommer, men de to fremste tror jeg har dette under full kontroll. Big Byte tar det litt med ro, men det gjør ingenting. Han har full kontroll her nå. Ja. Kommer her av de siste meterne. Da blir det en trømme.
leder. Stian Hagen er på inn, han er forbi. Stian Hagen er i tilt, han er forbi. Han ser en streng. Kørby på tredje. Det er Stian Hagen som har føring av en kul her nå. Han har gjort en del av jobben alt nå. Stian Hagen får med seg en streng. Kommer de starte siden her, skal vi se nå. Nå får du... Hele kommer, kommer her. Hele kommer, kommer det. Så går Thomas Kørby, Big Mike, innom alternativet. Men det er Stian Hagen. Men de bakerste har jo vært inne med alternativet da, hvis de kommer nærmere her, Ove. Ja, det er vel det, men Stian Haugan har nå er bare opptatt selv, han ligger der fremme, er ikke presset av Østreng akkurat fra øyeblikket. Neida, han har det. Så går Myhren innom alternativet. Myhren, ja. Ja. Det er hvor det ses at to nye BMW-en her kommer seg opp i BMW-en. Da må de stå på og begynne Haugan å slakke, så kan baktroppen komme nærmere, men jeg tror ikke Haugan slakker så mye akkurat i øyeblikket. Østreng går i alternativet. Ja, og vil vi komme ut som førstemann igjen, eller kommer Pausen her? Kommer Pausen! Kommer Pausen! Nei, ja, Østreng tar den da! Men Østreng kan ikke gå ut. Telemark. Nå skal vi se nå. Vi har altså 201 kjønner som kommer frem. Stian Haugan fortsetter i tet, venter med alternativen. Østreng holder resten av feltet bak seg. Ja, her er pausen på innom alternativ, og dette er ned. Thomas Tørnby kommer her, og det er Thomas Tørnby. Så nå får du kontakt med Østreng. Kjøres deg inn og holder rundt igjen til Stian Haugan når han kommer der borte. Ja, har full kontroll her nå. Er helt overlegen mens Myhren setter seg på tverren der borte, Ove. Han er ute. Ja, ja. Han kommer Big Boy ned plass lenger fram. Og så er vi ute på den siste runden. Ja, en runde igjen for Stian Haugan nå. Ja. Vi rusler videre. Haugan kommer. Haugan kommer og skal inn i alternativen der nå. Gasser på inn i alternativen. Østreng fortsatt på han. Kan vi ta to alternativ, Haugan? Ja, da kan det nå ikke noe trua. Østreng er vel ikke trua til Tørnby for øyeblikket. Nei, ikke det. Kommer Stian Haugan seg til A-finale. Da har han gjort... Da er det fortsatt kamp i klasse 3. Da fikk vi Stian Haugan opp i A-finalen til Terje Morstad og Co. Se om vi får en liten stopp på Stian.